Hei, hei! Daniel her, og hjertelig velkommen hit til Herrens herlighet. Så kjekt at du er med her og ser på det her og lytter, og må det her ordene er veldig med å velsigne deg. Så flott at du har en ivrighet etter Guds ord, og det er jo det som er hjertet bak deg, at du skal bli inspirert til å lese i ordet, få andakter, få inspirasjon og søke Gud, og virkelig bare bli fylt opp med Guds kraft. Så her tror vi på kraften i Yeshua, i Jesus sitt navn, at vi er salvet av den hellige ånds kraft. Amen. Og at hele Bibelen er inspirert av den hellige ånd. Wow, takk og lov. Og virkelig er der og er skrevet av Herren, som, hvor han har brukt ulike forfattere gjennom tidene til å få ut sitt ord. At det er Guds ord til oss i dag. Så Bibelen er beste kilden vi har, og viktigste boka vi har, til å ta til oss kunnskap, erfaringer, forståelse, og til å gå dypere med Gud. Vi trenger bønn, og vi trenger skriften. Amen, og vi trenger hverandre, så det er veldig flott. Jesus er Herre. I dagens andakt så er det lys og salt for menneskene rundt oss. Matteus 5,13. Dere er jorden salt, men hvis saltet mister sin saltkraftverk, hvordan skal dere da kunne bli salt igjen? Og dagens vers er Matteus 5,14. Dere er verdens lys. En by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Og dagens bibelkapitler er 4. Mosebok 9,10 og Johannes kapittel 1. La ditt lys skinne og vik ikke bort fra veien. I et liv på jorden med mørke i samfunnet kan det være utfordrende å tørre å vise seg frem med det Gud har gitt den. Men Herren har gitt oss frimodighet og djervhet i en tid som denne. Til å stå opp for sannheten og til å være lys og salt i samfunnet og vårt nærområde. Stol på at Herren er med deg og vil bruke og styrke deg. Det er et kall over oss til å våge å stå opp for sannheten og til å leve radikalt for Guds rike uten å gå på kompromiss, men vandre på veien Herren har kalt oss til å gå. Skriften forteller oss i Jesaja 61 at vi skal stå opp og bli lys. Dette indikerer at vi har fått en myndighet og en autoritet til å stråle. Som Guds barn er vi kalt til å reflektere Guds kjærlighet, visdom og kraft til mennesker rundt oss. En reflektor er ikke en selvforsynt kilde, men et redskap til å reflektere det som lyser. På samme måte er vi kalt til å reflektere det lyset Gud har lagt ned i oss, så det kan komme til en tydelig manifestasjon av Herrens kraft til å påvirke, berøre og sette mennesker fri. Som lys og salt på denne jorden ligger det en mandat over oss til å forløse Guds rike til omgivelsene våre. For at vi skal lyse og stråle trenger vi å leve nært Jesus. Vi trenger å ha et godt fundamentalistisk bønneliv koblet på den hellige ånd, der kilden er Jesus sin kraft som da fyller oss og strømmer gjennom oss. La oss trakte etter å bli lys og møte verdens lengsel og behov med Guds kraft som virker gjennom oss til å sette orden, aktivisere mennesker inn i tjeneste. Dit lyset kommer må mørket avta. Noen punkt for å være lys og salt er, punkt 1. Vær lydhøre til det Herren kaller oss til, punkt 2. Stol på Herren med tillit og ledelse til ham, punkt 3. Tørre å ta risk og sjanser i hverdagen, punkt 4. Vandre i kjærlighet og søke Guds vilje, punkt 5. Ha et sterkt bønneliv og være koblet til Jesus på privaten, punkt 6. Være trygg på identiteten vi har som Guds barn og Guds sønner, punkt 7. Være forberedt på å gripe sjansen til å demonstrere Guds rike, punkt 8. Se mennesker uten agenda med Guds kjærlighet, punkt 9. Bygge opp andre og hjelpe andre til å oppnå sitt kall, hensikt og drømmer, punkt 10. Oppmuntre mennesker rundt oss og gi dem håp og styrke. Punkt 11. Være visjonære ledere som etterjager drømmene Gud har lagt ned i våre hjerter. Punkt 12. Være forbilder for andre i troen. Punkt 13. Være ydmyke og la oss korrigere og lære nytt. Punkt 14. Ha lidenskap for Gud og til å se Guds rike strømme gjennom. Med dette skal vi legge fra oss janteloven og begynne å se på oss selv slik Gud ser på oss. Som vekkelsesbærere, som bærer Guds kraft, vandrer i Guds rike og er en velsignelse for menneskene rundt oss. Vi må ikke leve ut fra fortiden, men ut ifra Guds ord og Herrens identitet og kallelse for vårt liv. Stol på Jesus og gå med ham. La oss huske på verset i Matteus 5,16.
På samme måte skal dere la lyset deres skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene deres og ære deres far, han som i himmelen. Spørsmål du kan stille deg. Hva praktiske steg kan du ta rettet mot det å stole på Gud? Og hvordan kan du overgi kontrollen til Gud? Amen. Veldig sterke spørsmål. Ord fra Herren. Du lys og du salt på denne jorden. Vær nær meg, og jeg vil lede deg på veien til å gå i ferdelagte gjerninger. Jeg har formet deg og fylt deg opp med min kjærlighet, fred og nåde. Jeg både styrker og ser deg. Ha din tillit til meg og se på meg og ikke på deg selv. Kom til meg med mitt hjerte, og jeg vil lege, styrke og fylle det opp med min fred, kraft og nåde. Jeg Herren som ser deg og passer på deg. Bli lys og strål ut min herlighet som jeg har lagt ned i deg. Amen. Veldig sterkt. Amen. Så vi skal få lov til å gå Guds vei, vandre Guds vei, se på Jesus og ta der til oss. Det å være lys og salt for menneskene rundt oss, det jo kjempeviktig, det jo ekstremt viktig. Og det her jo revolusjonerende ord og en revolusjonerende vei vi kan få lov til å gå, og gjerning vi kan få lov til å ta til oss og bare vandre i da. Så litt av det spørsmålet er også det her, hvordan kan vi liksom være et lys for verden rundt oss? Og hva er praktiske måter vi kan gjøre og ta for å være lys og salt for de rundt oss? Hvordan kan vi la Guds rikes lys skinne gjennom oss? Og det er veldig gode spørsmål å ta til seg. Og det her med at vi er jorda salt, det er veldig sterkt at vi er jorda salt. Vi er på jorda til å være med og bringe mennesker nærmere Jesus. Vi er her som jorda salt til å peke på rettferdighet. Vi går ikke på kompromiss. Vi sier det en vei, og det er gjennom Jesus. Vi går ikke med på at synd er greit. Vi sier fra, og vi velger å virkelig stole på Herren og overgi veien til han. Og vi tør å være salt på jorda. Vi tør å være forbilde på jorda. Vi tør å være sånne som går foran, og det er viktig. Og som Matteus 5,14 sier, dere er verdens lys. Altså, en by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Vi kan ikke skjules, vi er verdens lys. Vi er lyset på det jordet her. Som sa Jesus, ikke sant, han er verdens lys. Han sa, dere er verdens lys. Så det lyset vi har i oss, skal vi få lov til å reflektere gjennom oss, til å nå mennesker rundt oss. Fordi det er det lyset som kommer av å bruke timene, og være i en Guds nærvær, og kjenne han, og bare liksom være koblet på han, og kilden. Og gjennom det så skal Gud få lov til å røre ved mennesker, sette folk fri, berøre folk, og det er at folk virkelig får et sånn sterkt møte med Gud, en sånn erfaring med han, og kjenne han, og møte han. Og det er vi kalt til å være. Og det punktet her, punkt 1, vær lydhør til det Herren kaller oss til. Altså, vær lydhør til det. Hva er det Gud sier? Hva er det Gud kaller oss til? Hva drømmer har han? Hva er det han har å fortelle deg? Hva er det som ligger på ditt hjerte? Hva er lengselen din i henhold til hvordan du kan bli brukt av Gud? Hva er det som ligger der? Hvordan kan du være lydhør til å ta små steg i tro til å gå rundt der og forløse det han har lagt ned i deg, sånn at du kan være med og sette mennesker i frihet og gå i Guds kraft og Guds nåde? Og hvordan kan du leve sånn at du stoler på Herren med tillit og ledelse til ham? Hvordan kan du gjøre deg selv avhengig av han? Og med det å tørre å ta sjanser og risk i hverdagen, det er jo kjempespennende. Det å, hvis du ser noen som trenger helbredelse, si, hei, jeg kan legge hendene på syke, og de blir friske i Jesu navn. Og så legg hendene på dem. Og så det at du kan vandre i kjærlighet og søke Guds vilje. Og det vil da si at du vandrer i kjærlighet for mennesker, du har omsorg for dem. Og du søker Guds vilje for livet ditt. Du lever ikke et liv hvor det er deg selv som er i sentrum, men hvor Jesus er i sentrum. Du lever et liv der Herrens kraft skal få lov til å flyte gjennom deg og berøre mennesker gjennom deg. Og så ha et sterkt bønneliv, og være koblet til Jesus på privaten, en kjempenøkkel, altså det å ha et sterkt bønneliv, at du, hva gjør du? Jo, du skal være kjent for en som ber, amen. Du skal være kjent for en som ber, og til en som vandrer i Guds kraft og nåde. Og det er en kjempenøkkel, så du da skal bare vete om å gå i og vandre i. Amen. Og så bygg opp mennesker rundt deg. Bygg opp dem som er der og trenger det, og dem som trenger styrke, og dem som trenger hjelp. Og vær en som går foran. Vær en visjonærleder. Vær et forbilde for andre i troen. Ha lidenskap for Gud, og vær ydmyk, og la det bli korrigert, og lære på nytt, og så videre. Og litt her i forhold til verset, Matteus 5,16,
På samme måte skal dere la lyset deres skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene deres og ære deres far, han som er i himmelen. Altså når du går rundt der og lyser og reflekterer Guds herlighet og Guds nåde til mennesker rundt deg, så er det med på å gjøre at andre mennesker ærer Gud som er i himmelen. De gir Gud ære gjennom livet ditt. Så Gud kaller oss å leve et radikalt liv, ut og gå på kompromiss, og til å knuse janteloven som er demonisk, og til å gå i Guds kraft, Guds herlighet, og ikke leve ut fra fortiden, men leve ut fra hva Guds ord sier om oss. Leve ut fra vår gudgitte identitet, gudgitte kraft, gudgitte nåde, og være koblet på han, på kilden, på Jesus, amen, og bære frukt for Guds rike, som er Guds rike verdig. Gud kaller oss til det, til å virkelig vandre der, og til å innta nytt land, til å innta nye steg, og til å bare være et lys, amen. Så Jesaja 60 sier der, så er det sånn, stå opp og bli lys, bli det lys, og stå opp. Altså, Jesus bor i deg, den hellige ånd er i deg, Guds kraft er over deg, Guds herlighet er over deg, og det skal få lov til å gjennomspeile, det skal skinne ut, liksom reflektere Guds herlighet, altså som en radiator liksom, så bare liksom, bare varm ut, og du bare, Guds kraft bare skal komme ut av deg og berøre mennesker rundt deg, og så skal han få lov til Gud ære i himmelen på grunn av det verk som du gjør, på grunn av at du er koblet på kilden, og du ikke bærer frukt for deg selv, men for han, og fordi at du lever et liv som er Guds rike verdig, hvor det er overflod gjennom livet ditt som kommer, og du har hjerte, du har riktig hjerte, du har riktig agenda, og du har en passion for Gud, og en lidenskap for han, og en lidenskap, en iver, en indre brann som er der, en brann som er der, en passion. Det er kjempeviktig. Wow, amen. Så la oss være det lyset som Gud trakt oss etter. Yes. Og jeg bare taler over deg i Jesu navn, du som ser på og hører på, at du skal få lov til å bare ta steg ut og være det lyset som Gud kaller deg til å være. Være en bærer og være det lyset. Gå i Guds nåde, gå i Guds herlighet og gå i hans ferdiglagte gjerninger. I det mektige navnet Jesus. Amen. Da skal vi lese skriften. Jeg håper du girer. Vi skal begynne med en ny bok i dag. Hurra! Ho, ho, ho. Ny bok. Det var helt fantastisk. Vi skal til Johannes evangeliet. Kjærlighetens evangelium. Det er jo helt fantastisk det her. Det Johannes evangeliet er liksom virkelig kjent for det med kjærlighet. Og i forhold til det å ha tro på Gud. Og man bare liksom virkelig ser at Johannes levde så nært Jesus også. Og det gjorde han. Og det bare er reflektere gjennom skriften her. Så Johannes evangeliet kalles ofte gjerne for kjærlighetens evangelium, så det er jo veldig spennende. Så hva venter vi på? La oss sette i gang. Amen. Johannes evangeliet, kapittel 1. Det evige ordet. I begynnelsen var ordet. Og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt ble til ved ham, og uten ham ble ingenting til av det som ble til. I ham var liv, og livet var menneskenes lys. Lyset skinner i mørket, og mørket forstod det ikke, eller overvant, eller mørket tok ikke imot det. Johannes vitnesbyrd, det sanne lys. Det var et menneske sendt av Gud, hans navn var Johannes. Han kom for å avlegge vitnesbyrd for å vitne om lyset, for at alle kunne komme til tro ved ham. Han var ikke selv dette lyset, men var sendt for å vitne om lyset. Dette var det sanne lyset som kom inn i verden, og som gir lys til hvert menneske. Han var i verden, og verden ble til ved ham, og verden kjente ham ikke. Han kom til sine egne, og hans egne tok ikke imot ham. Men hver den som tok imot ham, ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. De er født ikke av blod, ikke av kjøttsvilje, heller ikke av mannsvilje, men av Gud. Ordet ble menneske. Ordet ble kjøtt og tok bolig iblant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet som den enbårne har fra sin far, full av nåde og sannhet. Johannes vitner om ham og roper ut, «Det var om ham jeg sa, han som kommer etter meg, er kommet foran meg, for han var før meg.» Og av hans fylde har vi alle fått, og det er nåde over nåde. For loven ble gitt ved Moses, nåden og sannheten kom ved Jesus Kristus. Aldri har noen sett Gud, den enbårne sønn som er i fars favn. Han har vist oss hvem han er. En røst i ødemarken. Dette er Johannes vitnesbyrd, og jødene sendte prester og levitter fra Jerusalem for å spørre, «Hvem er du?»
Da bekjente han og nektet ikke. Han bekjente, «Jeg er ikke Messias.» Og de spurte ham, «Hva så? Er du Elia?» Han sa, «Det er jeg ikke.» «Er du profeten?» Og han svarte, «Nei.» Da sa de, «Hvem er du? Så vi kan gi et svar til dem som har sendt oss. Hva sier du om deg selv?» Han sa, «Jeg er røsten av en som roper i ødemarken, gjør Herrens vei rett som profeten Jesaja har sagt.» Utsendingene var fra fariseerne. De spurte ham, «Hvorfor døper du da hvis du verken er Messias, Elia eller profeten?» Johannes svarte dem, «Jeg døper med vann, men det står en blant dere som dere ikke kjenner. Han er den som kommer etter meg, han som er kommet foran meg, og som jeg ikke er verdig til å løse sandalremmen for. Dette skjedde i Betania, bortenfor Jordan, hvor Johannes døpte. Guds lam.» Dagen etter ser Johannes Jesus komme imot seg, og han sier, «Se der, Guds lam, som bærer verdens synd. Det var om ham jeg sa, etter meg kommer en mann som er kommet foran meg, for han var før meg. Jeg kjente ham ikke, men for at han skulle bli åpenbart for Israel, er jeg kommet og døper med vann. Johannes vitnet og sa, «Jeg så ånden komme ned fra himmelen som en due og bli over ham. Jeg kjente ham ikke, men han som sendte meg for å døpe med vann og sa til meg, «Ham du ser ånden kommer ned og blir over, han er den som døper med den hellige ånd. Jeg har sett det, og jeg har vitnet at han er Guds sønn.» De første disiplene. Dagen etter sto Johannes der igjen sammen med to av disiplene sine, mens han ser på Jesus, som kommer gående, sier han, «Se der, Guds lam.» De to disiplene hørte ham si dette og fulgte etter Jesus. Takk, Jesus, og så bare ber vi litt videre. Amen. Da snudde Jesus seg og så dem følge etter, og sa til dem, «Hva ønsker dere?» De svarte, «Rabbi, det betyr mester, hvor bor du?» Han sa, «Kom og se.» De kom og så hvor han bodde, og ble hos ham den dagen. Det var nå omkring den tiende time. En av de to som hadde hørt Johannes tale som fulgte ham, var Andreas, Simon, Peters bror. Han fant først sin egen bror Simon og sa til ham, «Vi har funnet Messias, som oversett er Kristus.» Han tok ham med til Jesus. Da Jesus så på ham, sa han, «Du er Simon, sønn av Jona. Du skal kalles Kefas, som oversatt betyr Peter.» Philip og Nathanael. Dagen etter ville Jesus dra til Galilea, og han fant Philip og sa til ham, «Følg meg.» Philip var fra Betsaida, Andreas og Peters by. Philip fant Nathanael og sa til ham, «Vi har funnet ham som Moses skrev om i loven, og som også profetene har skrevet om, Jesus fra Nasaret, Josefs sønn.» Nathanael sa til ham, «Kan noe godt komme fra Nasaret?» Philip svarte, «Kom og se.» Jesus så Nathanael komme mot seg, og han sier om ham, «Se en sann israelitt som ikke har sviket.» Nathanael spør ham, «Hvordan kjenner du meg?» Jesus svarte ham, «Før Philip kalte på deg, da du var under fikentreet, så jeg deg.» Nathanael svarte ham, «Rabbi, du er Guds sønn. Du er Israels konge.» Jesus svarte og sa til ham, «Tror du fordi jeg sa til deg jeg så deg under fikentreet? Du skal få se større ting enn disse.» Han sa til ham, «Sannelig, sannelig, sier dere, fra nå av skal dere se himmelen åpnet, og Guds engler stige opp og stige ned over menneskesønnen.» Wow, så sterkt å lese det vi leser her, med det her med Philip og Nathanael, at de blir så gira, og Nathanael bare, virkelig bare sa, «Du er Guds sønn, du er Israels konge.» Og Jesus var så imponert, og sa, «Tror du det? Bare fordi jeg sa til deg at jeg så under fikentreet, du skal få se større ting enn de her.» Og her liksom begynte det sterke berettelsen, det disiplene fikk lov til å erfare og vitne, og hva Jesus sier, «Sannelig, sannelig, sier dere, fra nå av skal dere se himmelen åpnet, og Guds engler stige opp og stige ned over menneskesønnen.» Og den her, det er åpen himmel nå, det er åpen himmel altså, vi har tilgang til tronen, vi har tilgang til Guds rike, og det er mektig. Og det med ordet, liksom i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og alt ble til ved han, og ordet ble menneske, det er jo helt utrolig. Det er jo sånn her,
ordet ble kjøtt og tok bolig blant oss. Tenk hvor stort det er at Gud, din inkarnasjon der med at Jesus kom liksom fra himmelen, levde i all evighet, kommer og kommer inn i en menneskeskikkelse liksom, på den måten, og blir kjøtt og blod og tar bolig blant oss. Og man fikk se den herligheten som man har. Og så som du sa, så loven ble gitt ved Moses, nåden og sannheten kom ved Jesus Kristus. Dette er veldig viktig. Moses, han representerer loven, og nåden og sannheten, den kom ved Jesus Messias. Og så fikk Jesus lov til å fortelle oss hvordan Gud ser ut, for han kom fra Gud og visste det. Og han kunne fortelle om himmelen, han kunne fortelle om riket og det her. Og det ble jo liksom en sånn utrolig reaksjon både på disiplene og på andre. Når Jesus kom og døper Johannes også, så døpte han. Det var bare utrolig, utrolig sterkt det som skjedde videre. Men du kan si det sånn her med Johannes der, ikke sant? Johannes vitnesbyrd, det er liksom som sier, hvor Johannes svarte og sier, jeg døper med vann, men det står en blant dere som dere ikke kjenner. Han er som kommer etter meg, han som er kommet foran meg, og som ikke er verdig til å løse sandalremmen før en gang. Det er utrolig, utrolig sterkt. Og vi bare ser det liksom, før Jesus kom altså, wow. Det kapitlet her er bare full av kraft, av nåde, av herlighet, av styrke. Og det begynner med det her med det evige ordet, Johannes vitnesbyrd, det sanne lys, med at det lyset, det sanne lyset, at Johannes ikke var lyset, men at Jesus var lyset, og det at ordet ble menneske, og at Johannes er en røst i ødemarken, og Guds lam, og hvor han bare liksom virkelig bare kom, og hvor Johannes liksom sier, se der, Guds lam som bærer verdens synd, som Jesus gjorde at han bærte verdens synd. Og det er helt utrolig, hvor han sier også, jeg kjente han ikke, men han som sendte meg for å døpe vann, sa til meg, han du ser ånden kommer ned og blir over, han er den som døper med den hellige ånd. Mektig, mektig, mektig. Så det her er sterke ord, døper med en hellig ånd, og det er jo, ja, det er jo en åndelig dåp det, holdt på å si, bli døpt, og hellig ånd som kommer over dere. Johannes døpte med vann, men skal bli døpt med en hellig ånd. Det er veldig, veldig mektig det her, og det er virkelig et land å innta der, og området å innta i livet, det med å bli døpt i den hellige ånds kraft. Så dåp er viktig, og erfare en hellig ånd er viktig, og det er veldig sterkt, så det verset her bare gir så mange sterke indikasjoner. Amen. Da skal vi lese videre, og vi skal lese i 4. Mosebok, skal vi til nå. Så la oss gå dit i 4. Mosebok, og da skal vi lese i kapittel 9 og 10 i 4. Mosebok, og det er jo spennende kapitlet det. Så, kapittel 9, står det blant annet om at den andre påsken, skyen og illen, og kapittel 10, to sølvtrompeter, avreisen fra Sinai. Så la oss sette i gang. Fjerde Mosebok, kapittel 9, den andre påsken. Herren talte til Moses i Sinai-ørkenen i den første måneden i det andre året etter at de hadde kommet ut fra landet Egypt, og han sa, «La Israels barn holde påsken på den fastsatte tiden. På den 14. dagen i denne måneden, mellom de to aftenstundene, skal dere holde påske til fastsatt tid.» Etter alle lovene og forskriftene, for den skal dere holde den. Så sa Moses til Israels barn at de skulle holde påsken, og de holdt påske på den 14. dagen i den første måneden, mellom de to aftenstundene, i Sinai-ørkenen. Etter alt det Herren hadde befalt Moses, slik gjorde Israels barn. Det var noen menn som hadde gjort seg urene ved et lik av et menneske, så de ikke kunne holde påsken på den dagen. Samme dag kom de fram for Moses og Aaron. Disse mennene sa til ham, «Vi har blitt urene ved et lik av et menneske. Hvorfor skal vi hindres i å komme frem med offergaven til Herren til den fastsatte tiden som gjelder blant Israels barn?» Moses sa til dem, «Stå stille så jeg kan høre hva Herren befaler om dere.» Så talte Herren til Moses og sa, «Tal til Israels barn og si, hvis noen av dere eller deres etterkommere er blitt urene på grunn av et lik, eller er langt borte på en reise, kan han likevel holde Herrens påske. På den 14. dagen i den andre måneden mellom de to aftenstundene kan de holde den. Med usyret brød og bitre urter skal de spise det. De
De skal ikke la noe bli igjen til morgenen, og ikke noe bein på det skal de bryte. Etter alle lovene for påsken skal de holde den. Men den mannen som er ren og ikke er på reise, og som likevel forsømmer å holde påsken, den sjel skal utryddes fra sitt folk, for han kom ikke frem med offergaven til Herren til fastsatt tid. Den mannen skal bære sin synd. Hvis en fremmed bor iblant dere og vil holde Herrens påske, må han gjøre det etter loven og forskrivene for påsken. En lov skal gjelde for dere, både for den fremmede og for den innfødte i landet. Skyen og ilden. På den dagen at tabernaklet ble reist, dekket skyen tabernaklet. Vitnesbyrdets telt. Fra kvelden til morgenen var det liksom et ildskjær som viste seg over tabernaklet, som var der alltid. Skyen dekket over det, og ildskjæret viste seg om natten. Hver gang skyen ble løftet opp fra tabernaklet, brøt Israels barn opp. På det stedet hvor skyen senket seg, der slo Israels barn leir. På Herrens befaling brøt Israels barn opp, og på Herrens befaling slo de leir. Så lenge skyen hvilte over tabernaklet, holdt de seg i leiren. Selv når skyen drøyde og holdt seg over tabernaklet i mange dager, holdt Israels barn Herrens befaling, og de brøt ikke opp. Slik gikk det. Når skyen bare var over tabernaklet noen få dager, ble de i leiren etter Herrens befaling. Og etter Herrens befaling brøt de opp. Når skyen bare ble fra kvelden til morgenen, og skyen ble løftet opp om morgenen, da brøt de opp. Enten det var om dagen eller om natten, brøt de opp når skyen ble løftet opp. Enten det var to dager, en måned eller enda flere dager at skyen drøyde og ble liggende over tabernaklet, holdt Israels barn seg i leiren og brøt ikke opp. Men når den ble løftet opp, brøt de opp. På Herrens befaling holdt de seg i leiren, og på Herrens befaling brøt de opp. De holdt Herrens befaling slik Herren hadde befalt ved Moses hånd. Fjerde Mosebok, kapittel 10. To sølvtrompeter. Herren talte til Moses og sa, «Lag to sølvtrompeter til deg selv. Av hamret sølv skal du lage dem. Du skal bruke dem når du skal kalle sammen menigheten, og når du skal kalle leirene til oppbrudd. Når de blåser i begge, skal hele menigheten samle seg foran deg ved døren til åpenbaringsteltet. Men hvis de bare blåser i den ene, da skal høvdingene, overhodene for Israels tusener, samler seg hos deg. Når dere blåser et støt, skal leirene på østsiden bryte opp. Når dere blåser det andre støtet, skal leirene på sørsiden bryte opp. De skal la støtet i trompeten lyde til oppbrudd for dem. Når forsamlingen skal kalles sammen, skal dere blåse trompeten, men ikke støtet. Arons sønner, prestene, skal blåse trompetene. Dette skal være en evig lov for dere, for alle slekter etter dere. Når dere går i krig i landet deres mot fienden som undertrykker dere, da skal dere støte i trompetene, og dere skal bli husket for Herren, deres Guds ansikt, og dere skal bli frelst fra fiendene deres. Også på deres gledesdag, på de fastsatte høytidene deres, og på nymånedagene deres skal dere blåse i trompetene, ved brennofrene og fredsofrene deres. De skal være til påminnelse om dere for deres Guds ansikt. Jeg er Herren deres Gud. Avreise fra Sinai. Det skjedde på den 20. dagen i den andre måneden i det andre året at skyen ble løftet opp fra stedet over vitnesbyrdets tabernakel. Israels barn brøt opp fra Sinai-ørkenen og dro videre i dagsmarsjer, så senket skyen seg ned i Paran-ørkenen. Så brøt de opp på Herrens befaling ved Moses hånd. Leiren til Judas barn, under sitt banner, var de første til å bryte opp over hver hæravdeling for seg. Det var Nasjon, Amidadabs sønn, som sto over hele hæren deres. Over hæren til stammen av Ishakars barn sto Netanal, Seurs sønn, og over hæren til stammen av Sebulons barn sto Eliav, Helons sønn, så ble tabernaklet tatt ned. Gershons sønner av Meraris sønner brøt opp, og de bar tabernaklet. Rubens leir under sitt banner brøt opp hver hæravdeling for seg. Det var Elisur, Shedurs sønn, som sto over hæren deres.
Over hæren til stammen av Simons barn sto Shelmuel, Shurissedas sønn. Og over hæren til stammen av Gads barn sto Elishaf, Deuels sønn. Så brøt kahatittene opp, og de bar de hellige gjenstandene. Andre hadde satt opp tabernaklet før de kom frem. Leiren til Efraims barn under sitt banner brøt opp, hver hæravdeling for seg. Det var Elishama, Amihuds sønn, som sto over hæren deres. Over hæren til stammen av Manasses barn sto Gamliel, Pedasurs sønn, og over hæren til stammen av Benjamins barn sto Abidan, Gideons sønn. Så brøt leiren til Dans barn opp under sitt banner, hver hæravdeling for seg. De dannet baktroppen av alle enhetene. Det var Aheiser, Amishidias sønn, som sto over hæren deres. Over hæren til stammen av Ashers barn sto Pagiel, Okrans sønn, og over hæren til stammen av Naftalis barn sto Ahira, Enans sønn. Slik var Israels barn fylket, hver hæravdeling for seg. Da brøt de opp. Moses sa til Hobab, sønn av Midianitten Reuel, Moses svoger, vi drar fram mot det stedet som Herren sa dette om. Jeg vil gi det til dere. Bli med oss, og vi skal gjøre godt imot deg. For Herren har lovt alt godt for Israel. Men han sa til ham, jeg vil ikke dra, men jeg vil dra til mitt eget land og min egen slekt. Så sa Moses, jeg ber deg, du må ikke forlate oss, for du vet hvordan vi kan slå leir i ørkenen, og du kan være øynene for oss. Og hvis du drar med oss, skal det skje, ja det skal skje, at det gode Herren vil gjøre mot oss, det skal vi også gjøre mot deg. Så brøt de opp fra Herrens fjell og la ut på en tredagers reise, og Herrens paktsark gikk foran dem på den tre dager lange reisen for å se ut et hvilested for dem. Herrens sky var over dem om dagen når de brøt opp fra leiren. Når arken brøt opp, skjedde det at Moses sa, «Reis deg, Herre! La dine fiender bli spredt, og la dem som hater deg flykte for ditt ansikt.» Og når den hvilte, sa han, «Vend tilbake, Herre, til de mange tusener av Israel.» Amen! Det var det vi hadde for i dag. Må Gud styrke deg og velsigne deg, så sier vi på gjensyn. Guds fred være med deg.